Noong January 28 sa kasalukuyang taon ay nagpamalas na naman ng lakas itong ating kababayan na kilala bilang utol ni Mark Magsayo o kababata ni Mark Magsayo na si Bernard Angelo Torres alias La Makina. Pinanganak sa Bohol pero nanirahan at residente na ngayon sa Norway. Nakalaban niya ang kilalang knockout artist ng Venezuela na si Christian Avila sa isang non-title fight at nakaschedule ito sa 8 rounds at ginanap ito sa Oslo, Norway. May record si Bernard Torres na 16 wins, 1 loss, 8 dito via knockout. Habang may 18 wins, 8 losses, 1 draw, 14 via knockout naman si Christian Avila. Kung record ang titignan, ay talagang may lakas din itong kalaban. Sa 18 panalo ay 4 lang ang umabot sa kamay ng mga hurado. Matatandaang nalasap ni Bernard Torres ang pinakaunang talo sa kanyang huling laban noong nakaraang taon lang via split decision kontra kay Frenzy Fortunato Saya. Pero sa kanyang laban kontra kay Avila ay talagang pinakita ni Torres na may bala pa siya at handa pa niyang makipagsabayan ng lakas sa mga bigating kalaban dahil ang kilalang knockout artist ng Venezuela na si Avila na galing sa impresibong panalo sa kanyang huling laban via knockout ay pinulbos lang sa utol ni Mark Magsayo. Christian Avila, Bernard Angelo La Makina Torres. Rett under lettvekt. Kommer inn med 16 seire og 1 tap. Sist vi så Sa mga gustong tumalpak dyan sa legit online betting ay i-recommenda ko ang 1xBet. Malalaki ang odds, mabilis lang mag-deposit at syempre mag-withdraw. Pwedeng gumamit ng GCash, bangko, cryptocurrency at marami pang iba. At pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa unang deposit mo. Magpa-register lang kayo gamit ang link na nakapin sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang gamitin ang ating promo code sa unang deposit mo para makuha mo ang bonus na up to 7,000 pesos. At sa mga magtatanong kung paano mag-register at mag-deposit, naglagay na din ako ng link ng video sa comment section para di na kayo mahirapan pa. Madami kang sports na pagpipilian. Pwede kang tumalpak sa basketball, UFC at syempre boxing. Kung trip mo naman ang online casino ay marami din dito. Matataas ang odds kaya ano pa ang hinihintay mo? Talpak na. At ang aking paalala, para lang ito sa 18 years old and above at syempre, gamble responsibly. fyrverkeri av en bokser. Dette blir spennende. Unang round pa lang ay makikitang may gusto ng patunayan itong si Bernard Torres. Agresibo, mas nagbibitaw ng mga kamao at accurate din ang mga solidong patama nito. Habang panay atras lang ang kalabang si Avila pero kumakaunter din. Avila som hele. Oh! Og Professor som ofte er et godt våpen mot en såpover. Treffer han med god venstre til høyre uppercut her, Avila. Muligheten i Spania i fjor og boksa med en mindre titel av Bernhard. Til Bernhard, men der er Bernhard tett på. Ligger på fin avstand der. Første kamp. Venter han bare på hva Avila skal gjøre, hvilken vei han skal gå. Mål mot venstre, så kommer Hykken, og det gjør. Varierer han, kommer ikke høyre, kommer strak venstre sted. Avila venter litt, han skal ha de hukka sine inn. Kun et tap. Sa mga sumunod pang mga rounds ay ganun pa din ang takbo ng laban. Pasugod pa din itong si kabayang Bernard Torres habang tila survival mode na lang itong pambato ng Venezuela na si Christian Avila. Halos di na ito makasuntok sa dami ng mga suntok na binabato ng utol ni Mark Magsayo. Det ligger på, underholdende, skaper bedre proffboksing også. Handler om underholdning, hvem er som gir. Bernhard er på vei, han er på god vei. Blir en meget god anerkjennelse. Ja,
Igjen par krysser, så kommer det fra Avila. Fjerde runde er i gang. Det er tøffart med en gang også. Det er så mange tusen timer bak det som Bernhard her presterer. Litt luring. Så Bjerklente-programmet vokser på. Forsereren er Bernhard. Kjenner klart et trykk her, og så er det nydelig. En enorm variasjon i både enkeltstøt og ikke minst serier fra Bernhard Torres. Helt rådløs på hva han skal gjøre. Ny stor. Fortsetter samme trykket og stoppe Kristian og Bernhard om han klarer å fullføre. Det er på. Kristian Avila. Kom. Litt luring i Kristian Avila. Avila opp til hjørnet. Hele tiden nå, så har han Kristian Avila på. Bruker venstre se litt fra det Kristian Avila. Han er også litt roligere tempo. Han har så lyst til å avslutte. Round 6 makikita sa mukha ni Torres ang kumpiyansa sa sarili na kayang-kaya niyang durugin itong si Avila. Kaya umpisa ng laban ay ando na naman ang pagiging agresibo ni Kabayan. Mga kombinasyon ng mga solido na talagang nagpaatras sa kalabang dayo. Si Bernhard. Seg sideveis, god i guard. Selv om kryssen til Bernhard går direkte inn, så kommer det flere. Avila opp av gulvet her nå, treffer og forserer. Hvor voldsomt er Bernhard Torres! Og har Avila helt på kornet. Og da kan det kontrolleres man gjør her. Totalt ut på. Beveger seg sideveis, flytter Avila. Ut på siden. Og så drar venstre opp. Ja, slagfeltet for Bernt. Igjen, ikke samme gode side. Det er ikke like lett for Bernhard heller å bokse når han ikke har en. Perfekt for Bernhard Torres. Så har vi hatt i første rundene. Skulle egentlig bare mangle, men liten skalling der. Og ikke ble noe kutt og tull. Og kryssen igjen, og så er det variasjoner. Øppe gutter. Slag det etter kroppen. Torres kommer med. Så mye, men nå er det en runde igjen, nydelig boksing igjen av Bernhard. Til Gran, og siden har det vært tospann de siste. Det er 3 minutter igjen, han vet hva det er Avila kommer til å fylle opp med 3 slag i serien. Bernhard, og han er så klar, og han treffer godt med venstre over. Se hvordan kampleder også Mikke Høgt ligger på. Bakmann til juling som Kristian Avila. At dito sa round 8 ay halos mabali na ang liig ng kalaban sa lakas ng mga patamang suntok ni Kabayan. Minaso ng utol ni Mark Magsayo itong kalabang dayo. Vært bedre om han fikk Avila til å løpe litt mer. Bernhard, og her flytter løpeguttene. Og her ligger kampleder Mikke Høgt. Godt å se på. Ingen har sagt på om Mikke Høgt stopper kampen her nå. Ja da, der stopper kampen! Fantastisk avslutning av Bernhard! Kaya di na nakatiis ang referee, agad nang hininto ang laban para maiwasan ang mas malala pang kapahamakan.
Panalo si Bernard Torres alias La Makina via TKO. På TKO og vinner Bernard Angelo La Makina Torres! Fantastisk. Vi fikk sett en oppvisning. Christian Avila! Han ble utfordret av Bernard. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.